Ennå mens de fleste sover, er veivesenets tannleger, rodelagene, startet på jobben med lastebil, sperrebukk og håndfast redskap. Meisel og slegge erstatter bordet. Kantene hugges rette, hullet feies rent, lappemassen fylles i, og hullet er ikke mer. Jomfruen følger etter, og setter kronen på plomberingsverket. Tenner og veidekker har ett til felles. Jo større slitasje, jo flere hull, og stadig mer arbeid til dem som fyller. Når den morgenfriske avisgutten kjører forbi, er folk og redskap installert for neste hull til plombering. En flerhet av hovedstadens vesener holder til i det tidligere Aker kommunes kompleks i Trondheimsveien 5. Her har også veivesenet sin administrasjon. Fra gården følger vi strømmen av morgenfriske veivesenfolk mot inngangen til en ny arbeidsdag. Apropos arbeidsdag, hva gjør veivesenet egentlig? Oslos moderne byveivesen har langt flere oppgaver enn å lappe asfalt og måke snø. Administrativt består veivesenet av 5 avdelinger. Anlegg, drift, økonomi, teknisk fellesavdeling og avdelingen som kjennetegnes av tegnestativer, tegnemaskiner, ingeniører og teknikere med sylspisse blyanter. Prosjekteringsavdelingen. Av strekene vokser prosjektene fram. Ofte framstilles modeller som viktige ledd på veien fram til ferdige prosjekter og alt som skal bygges. Veiutvalget er den folkevalgte ledelse av veivesenet. Teknisk rådmann konfererer med veisjefen om en sak som rådmannen skal legge fram for utvalget. Storprosjektet Loenga bru ble fullført sommeren 1963. Korken og flaskehalsen i gamlebyen var omsider eliminert. En stor dag for bilfolket da sperringen i Bispegata ble fjernet, og skiltet som annonserte bedre flyt i trafikken sørover satt opp. Med politiet i spissen for den første bilkolonnen ble brua tatt i besittelse, utenom kork og flaskehals, ennå mens dampen og asfalt på fortauet fikk sin siste vals. Eiendommen Huken er et av de få Oslo-områder hvor fjellarten basalt finnes. Basalt er svært godt egnet for framstillingen av kult, pukk, singel og knuste steinmaterialer til asfaltproduksjon. Hukens melodi er duren av moderne boremaskiner som driver borene ned i fjellet og etterlater borehull i riktig dybde og avstand. Hullene fylles med sprengstoff. Til sprengningen vi straks skal se gikk det med 3300 kilo. Straks faren er over, dukker ingeniørene fram og konstaterer at alt er gått etter planen. Det vil si 11 000 tonn stein frigjort fra fjellet og lagt for deres føtter. Og for larveføttene på de store gravemaskinene som krabber i stilling. Og sammen med de mer lettbente hjullastere går til angrep på steinmassene salven har frigjort. Med over 2 tonn i jafse lastes den 13 tons dømperen på et par minutter. Minutten er kostbare. Litt nedenfor venter en enda større kjeft på råstoff, grovknuseren, som første ledd i pukkverket. Opp i vertikalen med planet, ned i knuserkjeften med steinblokkene. Og det er kjeft av grådigste slaget. I løpet av sekunder er blokkene tygget til kult og pukk som slippes ned på transportbåndet. Rystedansen over siktene skiller dimensjonene. Med transportbånd fraktes de enkelte fraksjoner til siloanlegget. Pukkverkets kapasitet er 150 tonn i timen. 48.000 6-tons lastebiler med kult, pukk og singel rullet ut fra Huken siste år. Ut til anleggene, gater, veier, nye, gamle. Her pukkes det på Ullernsjåseen. I riktige høyder og retninger må arbeidet foregå. Med falkeblikk, sikte og målestav foretas kontrollen. Matjord fylles i skråningene, grønn og velstelt skal veisiden bli. Flerplanskryss fordrer bruer, på Store Ringvei, som ved Økernkrysset og Sinsenveien. Brubygg koster tid og penger. En hel liten skog går med bare til forskallingen. Av større dimensjoner er Tvetenbrua. La oss følge dette monstrum av en betongkonstruksjon og apparatet som må til for å få den på plass. En
endelig er den der den skal. At plasseringen er hårfint nøyaktig, er det bruingeniørens oppgave å kontrollere. Akkurat slik skal Tvetenbrua bli i samsvar med modellen. Og slik er den også blitt, bare mange ganger større, som en nødvendig forutsetning for det nye Tvetenfeltet. Nye boligfelt krever også nye veier. Derfor må veivesenet ta fatt med veibyggingen lenge før grunnarbeidene settes i gang. Boligfeltet Tveita, ferdig utbygget en gang i 1967, skal gi rom for 10 000 mennesker med stort og smått. En veisjef må være aktivt med så veldig viktige møter som på anleggene. Her dukker han opp ved Gjelleråsen, hvor veibanen bygges ut med tredobbelt bredde. Slik trafikken utvikler seg, er anleggsvirksomheten i veivesenet like meget engasjert i utvidelser i bredden som i anlegg av nye veier. Hvor han enn er, må veisjefen kunne nås gjennom radiotelefon. Saneringen av gamle bystrøk går sin gang, og alle gangene kommer veivesenet med i anleggsbildet, framfor alt i siste fase. Planeringen av det nye gatepartiet. Asfaltleggingen til slutt blir alltid hektisk, slik som her i Vestre Vika med stor oppbud av folk og maskiner. Like før den siste OVV-bukken trekker seirene tilbake, presenterer vi det ferdige resultat. Apropos asfalt. Like viktig for veivesenet som pukk og singel er den svarte, seige massen som smøres ut over vei- og gatelegemer. Asfaltavdelingens produksjonsanlegg i Bispegata har krantilknytning til kai og jakter med sand og singel, begge like viktige bestanddeler i produktet asfalt. Hver for seg og i riktige doser føres singel og sand til tørretrommelen hvor tørkingen foregår under flammende hete. Etterpå tilsettes oljeproduktet bitumen som tilflyter anlegget fra tankbiler utenfra. Denne fasen i asfaltproduksjonen foregår i lukket anlegg. Fra mikseren går det ferdige produkt rett ned på lasteplanet. Stikkprøver direkte fra lasset er nødvendig for kontroll av kvaliteten. Moderne asfaltlegging er utpreget teamwork. Med stor innsats av fagfolk og spesialmaskiner i veltrimmet samarbeid. Vanlig ytelse på denne maskinen er 600 kvadratmeter i timen. Og så er det valsing etterpå. Høstløv er vakkert. Før det faller. Etterpå blir det bare søppel som veivesenet må ta seg av. Statistikken forteller ikke hvor mange løvlass som blir kjørt bort, men at 100 mann med koster, 22 feiebiler og like mange transportbiler settes inn i løvfallsesongen er et faktum. En høstnatt mot frysepunktet begynner drosjene å skli. Sjåførene anroper veivesenet, og sesongens første strøbil står klar og rykker ut. Med snøen slurer flere og flere bilhjul i motbakkene og roper på kjetting og piggdekk. Døgnet rundt yter strøbilene service. Over 500 000 hektoliter sand drysses ut over byen vår i løpet av vinterhalvåret. Oslo er en vinterby. Tidligere var det nok å ploge snøen opp i faner langs fortauene. Med bilparkens veldige økning er Oslo blitt en bilby, og moderne bilbyer har ikke plass til snøkanter. Bilene må ha plassen, gatene, og de nærmeste veiene må ryddes totalt for snø. For å makte kjempejobben måtte snøryddingen mekaniseres, og en stor del av folkene spesialutdannes. Med 150 brøytebiler, 12 snøfresere med følgebiler og hjelpemannskaper må veivesenet være i beredskap døgnet rundt vinteren igjennom. Den totale rydding av bysenteret en vanlig vinter representerer 60 000 kubikkmeter snø ut for bryggekanten. Snø er dyrt. Dyrt er også vedlikehold og reparasjon av bilpark og teknisk utstyr. Verkstedsavdelingen omfatter tre spesialverksteder som alltid har nok å gjøre. Gjøremålene er mange.
Vi må nøye oss med å være nærgående mot et lite utvalg. Noen av spesialbilene verkstedene holder i trim under tidlig morgenstart fra garasjetomten i Lakkegata. Først de store bukkene bruse, så de mellomstore, og til slutt de små med feiekost på. Operasjon Løvsprett under full utvikling. Vår og storengjøring hører sammen såvel for strevsomme husmødre som for gaterenholdsavdelingen i Vegvesenet. En allsidig avdeling som å mestre årstidenes krav, fra å holde sommergatene rene til å fjerne høstløv, rydde snø og sope gatene fri for de 500 000 hektoliter sand strøbilene med gavmild hånd drysset over byen vår i vinterens løp. En allsidig avdeling med redskapen i orden, motorisert og mekanisert for alle operasjoner. Unntatt 1. Parkert bil dagen lang ved fortauskant. Gå utenom, sa bøygen. Den snille feiebilen kjører utenom. Og de snille feiemennene må til med kostene sine utenom. Og slik blir hovedstadens veier og gater rene og pene i pakt med våren og blomster på kvist. Berett på det store, brommende vårsleppet. Den 100 000-tallige åskårsrei på gummihjul, gamle og nye. Jul, jul og jul igjen, som avgir sine trykk på kabelen for trafikktelling. Taksametere som ikke tikker kroner, men motorkjøretøyer i forbifarten på en av våre hovedveier. Slik følger trafikkmyndighetene trafikken på pulsen. En puls som øker, faretruen. Lar vi hovedstadens veinett løpe sammen til en lang riksveitråd, ender vi her. Og 1007 kilometer. Oslo Vegvesen, et moderne byveivesen med 1200 ansatte, er en omfattende virksomhet i stadig utvikling, til beste for deg og meg, og dermed for byens trivsel.